Sirkelsømlinjal, har du hørt om det? Hei, jeg heter Nina, dette mitt syrom, og velkommen til serien min Nina Syrom. Som en del av det å være PFAF-ambassadør, så får jeg en gang i ny og ne prøve å låne utstyr fra PFAF. Denne gangen har jeg faktisk fått det. Jeg fikk også prøve dette på ambassadørtreff jeg var på, og det er altså noe som heter Circular Attachment, eller på norsk sirkellinjal, eller sirkelsømlinjal heter det. Det som er litt morsomt, det er at du knipser denne på symaskinen din, og så kan du sy ring. Da festes altså stoffet med en knappenål, eller en tegnestift heter det vel egentlig, og så kan jo ikke stoffet da gå rett frem, det må svinge. Og inni denne pakken så er det også maler til hvordan du kan sy andre ting. Og jeg har også fått et annet malsett med både hjerter, blomster og blader. Her er det buer og blader og ymse. Men vet dere hva, når jeg begynte å bruke dette, så synes jeg det var så gøy at jeg har foreløpig, så skal jeg faktisk bare leke med den basic sy i ring funksjonen. Jeg har faktisk laget mange filmer om dette allerede, fordi at jeg trodde at dette skulle bli deres første film. Her har jeg brukt den funksjonen hvor jeg sydde i ring, og jeg har laget rett og slett en sirkelpung som dere får en film om, både hvordan du syr i ring og hvordan du syr sirkelpungen. Da må jeg jo si til dere som ikke har en sånn linjal, så kan du fremdeles sy denne pungen med fasongen, for det er en ganske anvendelig pung. Men det er altså ikke filmen for i dag. Filmen i dag er heller ikke disse kule spisebrikkene. Jeg synes det var så gøy. Her har jeg jo bare lekt med forsterket rettsøm, altså den som vi vanligvis kanskje kaller elastisk rettsøm. Og så har jeg noen triks som jeg kommer til å forklare dere hvordan jeg gjør det med dette. Så det er ikke den filmen. Og det er heller ikke filmen om hvordan jeg har laget verdensrommet. Det er ikke den filmen heller, den kommer også. Filmen i dag er hvordan du lager en rund mappe med glidelås på midten. Jeg vet mange lager jo sånne for å ha det til strikkepinneoppbevaring. Du kan strengt tatt oppbevare hva som helst oppi denne her. Den er god og romslig. Jeg synes dette her er ufattelig gøy. Jeg synes det er så gøy å ta billige stoffer. Alt jeg har vist dere nå. Dette er bare billig bomullslerret. Og så har jeg brukt en broderitråd som heter Fufu, som er med ler, som jeg har fått av stoffdronning. Og det gir altså effekter som gjør at liksom, stoffet ser jo ut som det kostet kjempemye. Og en annen ting er det at jeg synes jo ofte når jeg sitter og syr, så går ting litt kjapt. Men her kan du sitte og kose deg med å sy sømmer, og lete etter sømmer på symaskinen din, og så i tillegg så er jo disse helt standardsømmene, de blir jo skikkelig fine når du syr de ut i ring. Det kan være noe å prøve. Beregn nok stoff. Sånn som til denne. Så er det at jeg beregnet bare 1 centimeter mer enn diameteren på den ringen jeg kunne sy. Men det går jo faktisk, de blir faktisk litt større enn det som står i som største mål. Største målet på min, det står så 26 centimeter. Men det er på senter av nålen. Så hadde jeg sydd rettsøm på siste sømmen, så hadde det jo vært helt greit. Men det har jeg ikke. Jeg har tatt en forsterket zigzag. Så den er jo da bredere enn 26 centimeter. Så ikke vær for gniten med sømmånene når du lager disse prøvelappene. Og en annen ting som jeg skal si, som er kjempeviktig, og det er at nøkkel til suksess her, det er stabilisering. Stabilisering, stabilisering, stabilisering. Fordi at 4 ganger når du syr rundt en sånn sirkel, så kommer du på diagonalen av stoffet ditt. Og diagonalen, uansett hvor tettvevd stoffet ditt er, så har du litt grann stretch der. Så det med stabilisering er kjempeviktig. På denne så har jeg faktisk tatt en strykestabilisering i tillegg til en sånn riveflisselin som jeg hadde bak meg å sydde. På spisebrikkene så har jeg faktisk ikke gjort det, for inni her så har jeg vatt, og på baksiden så har jeg bomullsvatt. Da ble det ganske solid i seg selv, så da trengte jeg ikke noe mer stabilisering. Den vil jeg jo ha litt stiv.
Her tok jeg en strykestabilisering som heter Freudenberg H250. Den blir solid og fin. Alt dette kommer jo i de andre filmene, men jeg er bare så giret. Jeg beklager. Tilbake til den. Det jeg skal vise deg i dag, det er hvordan du setter opp maskinen din for å sy med sirkler. Og jeg skal vise hvordan jeg syr sirkler. Noe av det tar jeg i fortefilm. Og du kan også ved hjelp av kapitlet som jeg har under her på YouTube, så kan du hoppe rett videre til hvordan jeg har sydd denne mappen. Og det som er gøy, det er jo, eller som jeg synes er gøy da, det er at du har vrengehullet på innsiden i foret, og ytterforet sydd litt på forhånd. Ytterstoffet er sydd litt på forhånd, sånn at kanten er helt fin og rund rundt hele. Det er så gøy. Jeg har jo bare lyst til å sy i ring. Hver gang jeg kommer opp i stuen, så sitter mannen min og ler litt, og sier, ja, har det gått rundt noe også? Men greit, jeg skal vise hva som er i den boksen, og så skal vi gå rett i gang med å sy. Og så blir det flere sånne filmer fremover. Og når jeg føler at jeg er sånn noenlunde klar til å vise dere videre med disse malene, så kommer jo det også. Jeg skal selvfølgelig vise de malene hvor du kan lage masse kule figurer. Men akkurat nå så synes jeg at det er så gøy med dette her, at det blir litt sånn innimellom fremover. Vi går i gang. Jeg finner frem mitt circular attachment, sirkel som linjalen. Og jeg faktisk pleier å oppbevare denne stiften nå på en svamp, for da mister jeg den ikke. Så jeg fester den ved å montere de to pinnene ned i de to hullene på stingplaten min under syfoten. Og det som er kjempeviktig nå, det er at hvis du har automatisk tråkk ut, så kan du ikke bruke den. Det vil ta bort i de to pinnene, og dermed så vil du slite kniven mye fortere. Jeg har strøket stabilisering på baksiden. Jeg har i tillegg en riveflisselin, og jeg setter fast stiften i senterpunktet som jeg har tegnet. Jeg har tegnet en linje på arket der hvor jeg skal kutte etterpå og sy inn glidelåsen. Så jeg begynner nå hele tiden på linjen. Dermed så trenger jeg ikke bekymre meg for mønsterrepetisjoner. Og så begynner jeg rett og slett med en zigzag. Og jeg glatter litt forsiktig på arket, bare for å være sikker på at det ligger flatt. Det er veldig fascinerende å se på, så jeg kommer til å kjøre store deler av denne sekvensen i fortefilm, og så kan du velge om du vil se på hele, eller om du vil gå til kapitler i feltet under her på YouTube, og så hoppe frem til der hvor jeg syr siste resten på sirklene mine og lager en pol. Når jeg flytter denne stiften og arbeidet, så flytter jeg ca. 1 cm hver gang. For de brede sømmene så er det lurt å flytte 1,5 cm. Men det prøver du deg frem til med en prøvelapp.
Det var siste sømmen på sirkelen min. Den har nå blitt en sånn rundt 26 cm stor i diameter. Og jeg har vært litt gniten når jeg kuttet stoff til denne. Jeg har revet vekk rivefleselin på baksiden, og jeg har klippet et forstykke som helt likt til forstykket. Jeg skal montere inn en hvit glidelås i denne, så jeg har bare tatt en som var rikelig lang nok, og nå deler jeg opp arbeidet i 2, inkludert forstoffet. Det er her jeg skal sette inn glidelåsen. Jeg ønsker å ha en hempe i hver side av glidelåsen for å ha noe å holde i når jeg skal åpne pungen. Så jeg kutter rett og slett bare en sånn røffelig, en sånn 5,5 ganger 20 cm. Jeg bretter den som et skråbånd, altså inn mot midten og så dobbel. Og så så syr jeg en søm i hver kant av denne. For en av de få gangene nå så har jeg faktisk hatt problemer med videokameraet mitt, så dere får ikke se når jeg syr på glidelåsen på den første siden. Men jeg legger altså bare glidelåsen mellom forstoffet og ytterstoffet, og når du syr på den andre siden av glidelåsen, så må du passe på at mønsteret stemmer overens, sånn at ikke disse ringene forskyver seg. Selv om det hadde vært en kul effekt, men da måtte jeg ha planlagt det. Så det var glidelåsfoten, og så skifter jeg til en vanlig fot for å sy en stikning og holde dette på plass. Her bare fingerpasset jeg, men jeg anbefaler at du tar et stryk igjen. Jeg syr i en jevn avstand fra kanten. Jeg liker å bruke en sånn kvartinsfot, altså en kvartinsfot. Det gir meg en jevn og fin avstand. Nå syr jeg på de hempene i hver sin side av glidelåsen før jeg syr resten av mappen, og jeg begynner på den siden som har endestopperen. Jeg syr bare helt ut i kanten, sånn at dette kommer inn i sømmene. Når jeg skal gjøre det på andre siden, så må jeg passe på å åpne glideren, sånn at den blir med i pungen. Jeg legger hempen på. Dette er altså halve den som jeg klippet ut i sted. Jeg har delt den i 2. Og så må jeg bare passe på nå at disse glidelåsdelene ligger tett inntil hverandre når jeg syr over her. Så jeg syr over et par ganger for å forsikre meg om det. Og da kan jeg klippe vekk overskytende glidelåser. Da blir dette fint etterpå. Nå har jeg klippet ut 2 forstoff som er like store som rundingen min. Det ene blir yttersiden, og det andre blir innerforet. Jeg begynner med det foret som blir yttersiden. Det legger jeg altså rette mot rette på pungen min, og nå skal jeg gjøre et lite triks. Jeg skal sy fast dette en sånn 10-12 centimeter,
fordi da slipper jeg ta håndsømmen på utsiden etterpå, for vi må ha et vranghull i dette. Så åpner jeg glideren, kjempeviktig, vi trenger å kunne vrenge der også. Og så legger jeg det andre forstoffet på baksiden. Og hvis du har noe rette eller vrange på forstoffet ditt, så skal det fremdeles også ligge på en måte rette mot rette på bakstykket også. Og nå skal jeg sy rundt nesten hele. Jeg skal da det stå igjen en vrengeåpning der hvor vi akkurat sydde. Så jeg begynner faktisk nå 1 centimeter der hvor den gamle sømmen er. Så jeg får 1 centimeter overlapp i begge ender. Og så syr jeg rundt. Jeg har sydd med et veldig lite sømhånd nå, så jeg har ikke det helt store behovet for å klippe hakk, men for å gjøre dette riktig, så er det det du skal gjøre. Egentlig skal ikke du bare klippe hakk, du skal klippe veer for at stoffet skal få plass i sømmen. Så nå er det egentlig bare det som gjenstår, det er å vrenge ut hele, stryke litt, og til slutt sy igjen det vrangehullet inni for hånd. Og selvfølgelig, du kan jo justere størrelsen på denne pungen akkurat som du vil. Dette her er jo bare et eksempel, for jeg ville bruke mest mulig sømmer og sy i ring. Så du kan sy denne både liten og stor. Jo mindre den blir, jo viktigere blir det å klippe disse hakkene, som jeg sa. Og så må man få noen nystryk gjerne. Men blir ikke det kult? Jeg er kjempefornøyd. Her skal dere få se det vrengehullet som jeg snakket om. Ja, der. Så du bare tar noen sting for hånd bort etter der, så er den helt ferdig. Har du vært med helt frem til nå? Det var veldig hyggelig. Jeg håper du har lyst til å gi meg en tommel opp, for det betyr så lite for deg og så mye for meg. Så vet jo du det at jeg har jo masse flere prosjekter om dette, i tillegg til andre pågående prosjekter. Så det her blir det jo mye filmer om fremover også. Vi ses igjen neste søndag til en ny film. Ha det bra så lenge!